Sånn, da tror jeg har med meg det meste. Planen var jo egentlig å dra i går, på tirsdag. I går på tirsdag, men jeg hadde glemt å rydde bilen og gjøre den klar. For jeg hadde jo montert litt vifter og sånt, og så var det griseiende. Så grunnen til det så valgte jeg heller å dra i dag, for at jeg har lært det så langt at hvis jeg må stresse på tur, så glemmer jeg alltid masse. Ikke at jeg har sikkert glemt masse nå, men nå er jeg i hvert fall klare. Starte tidlig, kan komme fram på en plass mens det fremdeles er lyst. Så nå tror jeg har det meste. Jeg har tatt med vann og klær og en tursekk i tilfelle det blir noen tur. Og så skal jeg innom og kjøpe litt mer real turmat. For jeg tenkte jeg skulle prøve å bruke litt av det den turen her. Så let's go! Let's go for a trip! Det er grått vær her i dag da. Men planen er å kjøre til en plass som det ikke er grått. Skal jeg bare en kjapp tur innom morsan, for at de skal også på tur, og de drar nok kanskje på tur før jeg rekker å komme hjem. Så er det bare å si bye bye til de først. Ha det! Hong Kong. Takk, takk. Ha det. Ha det. Sånn. Da. On our way. Det er nå det spennende her. Hvor ender vi opp hen? Finner vi en fin plass å sove? Finner vi noe fint å se? Jeg har ikke lagt sånn kjempemye plan for turen, annet enn at jeg skal mot Rogaland. Fordi at jeg har hørt via dere at det er lite snø der. Så kanskje vi finner noen fine plasser å sove også, hvis det ikke er for mye brøytekanter og sånn som det var på en annen tur jeg hadde tidligere i år. Let's go! En ting som jeg egentlig skulle ta med på den turen her, det var jo fiskestang. Og det har jeg glemt. Men jeg tror ikke jeg gidder å kjøre tilbake nå og hente den. Det er et kvarter fra hjemmefra, men nei, jeg tror vi dropper det. Jeg vil heller finne på noe annet vi kan gjøre enn å fiske. Og heller fiskestang kan bli med neste gang. Peisa vi gjennom Kristiansand, og jeg kjører så klart ikke E18, den nye E18 fra etter Kristiansand til Stavanger. Jeg kjører gammelveien, billigere. Kjører mot sola, nå er det blå himmel, hjemme så er det helt grått, her er det helt blått. Vi er i Lyngdal. Nå stoppet jeg et lite minutt her for å gå på dass og for å strekke litt beina og ta en liten matbit med pizza. Nå er jeg i Rogaland fylke, faktisk i Lund kommune, tenk det. Og her er det genialt. Her har de lagt av plasser til å sitte og spise, det er en dass der borte, og plass til å tømme bobildritt. Nå skal jeg strekke litt på beina, spise noen pizzastykker som jeg lagde i går, og så egentlig kjøre videre. Men nå er jeg i Rogaland, så nå, og siden det fremdeles er lyst, så kan jeg egentlig begynne å tenke litt på å finne meg en plass å sove. Problemet mitt er jo at jeg alltid kjører for langt, så det blir for mørkt. Jeg skal prøve å være litt føre var i dag, og finne meg en plass før det blir for mørkt. Så vi får bare gønne på, spise litt. Det er nydelig da.
halvveis grei plass her i hvert fall. Rett ved isen. Det er mye bevegelse på isen, ass. Det er veldig nærme en vei, da. Forhåpentlig så roer den seg etter hvert. Men sjekk det her. En gammel gressklipper. Vi må gå ned til vann og prøve. Vi bare må. Det kjipe som er nå er jo bremsene mine ikke er helt oppe og nikke, tror jeg. Så jeg vet ikke om jeg tør å kjøre så mye lenger, og det er litt kjipt. Da er det 1 time cirka til Preikestolen. Jeg hadde jo et lite håp om at jeg kanskje kunne dra dit i morgen og gå Preikestolen. Men det er litt dumt å kjøre lenger vekk når bremsene mine ikke funker. Eller de funker jo, men de funker ikke. De er nok litt slitte, de burde byttes ut. Oh yeah! Sitter jeg i bilen igjen og valgte å kjøre nærmere Preikestolen, så jeg heller kan våkne opp i nærheten i stedet for å kjøre litt over en time i morgen tidlig. Så nå er vi en halvtime unna Preikestolen, eller en halvtime unna der jeg tenker jeg skal sove i hvert fall, da. Så er det et par minutter derfra til Preikestolen, så jeg får satse på at den plassen jeg har funnet nå er bare nice. Nå kom jeg frem til den plassen som jeg tenkte jeg skulle være på, men det er jo en privat eiendom, så da må jeg kjøre ut igjen. Det var lenger inne enn jeg trodde, ass. Det stod 10 minutter på kartet, men jeg tror jeg brukte 20 minutter, for det er så smale veier, så jeg har sikkert stoppet for 15 biler på vei inn her. Så jeg får bare kjøre ut igjen. Klokka er jo heldigvis ikke mye enda da. Så stopper jeg på en rasteplass som er så lenge borte her. Den hadde faktisk dass også hvis det er krise, så... ja da. Fulldempa offroad-bil. Det er ingen problem. Kom igjen, det må lirke seg ut. Vi var på plass der vi snakket om. Jeg må bare ha meg noe mat. Det er ikke så mye å se her, men grille litt, håper jeg å si. Jeg tar bare noen real turmater da. Eller Gilde turmat, brun lapskaus. Power on. Boom. En ting vi kan sjekke, som jeg mener på at jeg har, det er... tror jeg har noe lys oppi her. Jeg kan gjøre det litt koselig inn i bilen. Se. Se her. Spørsmål om det er strøm på da. Ja, fortsatt litt strøm. Kan vi se på det etterpå. All the mornings that I got, don't take this beautiful day that I got. Koselig! Julelys! Kan jeg slå den nå da? Åh, det var behagelig. Jeg må skifte. Det trenger ikke dere se på. Gris R. Sånn. Det kommer til å bli lettere til sommeren det her. Men, nå er vi her.
Sånn. These beautiful things that I got. Oh. Stay. Skal jeg spise litt lunka mat. Fikk jeg skiftet og tatt meg stillongs. Ullsokker. Hengt opp litt koselig lys. Ser dere bak meg? It's Christmas. It's Christmas time. Lapskaus. Ja. Tok den litt tidligere, fortsatt litt knas her. Men det er nice. Og litt mat. Det liker vi. Her skal alt etast. Hver minste kalori teller. Dinner done. Tror jeg skal hoppe i påsen og kalle det en kveld. Nei, jeg tror jeg skal faktisk hoppe i soveposen og så redigere litt på iPaden. Det hadde ikke Monsen sagt. Nå har jeg fått rigget meg rimelig greit her inne. Jeg la bagen bak huet, så jeg kan sitte litt oppreist og skrått. Jeg har tatt frem iPaden og lagt meg i soveposen. Så nå koser jeg meg som heia. Skal jeg overføre litt videoer og sånt nå, og så chille litt. Så er det jo preikestolen i morgen. Litt kjipt med den grillen, at ikke den varmer godt nok. Jeg må jo ha litt mat hvis jeg skal gå opp der også. Det kan være at jeg må finne på et eller annet i morgen tidlig. Jeg må i hvert fall ha med meg noe mat opp. Men nå skal jeg chille, og så sove, og så snakkes vi i morgen. Klokka er nå litt over 7. Ny morgen. Det var smålig kaldt i natt, men det har klart meg greit. Det ble varmt, jeg fikk pakket meg godt nok inn i soveposen til slutt da. Så er jeg på mye lager med klær. Koke litt kaffe. Lage litt mat. Og så er jeg 10 minutter unna preikestolen. Så her blir det å pakke en sekk og begynne å gå. Så må jeg bare lade kamera og sånn litt imens jeg drikker kaffe, og så er det bare å gønne på. Håper bare den kaffen begynner å koke. Det jeg tenkte på nå, i stedet for å spise så mye frokost her nede nå, så koker jeg, eller tar jeg resten av vann og putter den her, satser på at det er jo termoen her, men jeg satser på at den holder varm til vi kommer til toppen, og så kan jeg bruke en realturmat eller Monsen-mat når vi kommer opp, hvis vi har varmt vann. Det er planen min nå. Så drikker jeg kaffe nå, og så stikker jeg bare. Da er vi i gang. Som sagt, jeg har vært der en gang før. Jeg husker det er litt grei stigning i starten. Jeg kan ikke huske den som aller verst. Klokka er nå 8:15. Skal jeg gå i mitt tempo. Og jeg er ikke sprek. Skal vi se hvor lang tid opp jeg bruker. Nå er vi helt i bånd. Jeg er allerede sliten. Keep a dog on a leash. Starter vi med en ganske bratt bakke. Jeg tror jeg går hjem igjen. Det er jævlig tungt. Så langt, helt alene på turen. Nydelig. Den første bakken er ille, men resten er jo, frem til nå er ganske flatt og fint egentlig. Sånn som det er her. Kommet til en liten bekk. Det er jo genialt å fylle opp drikkeflaska si hvis man allerede har drukket opp vannet sitt opp hit de første 10 minuttene. Det liker jeg.
Jeg tror det er flere vann langs stien her også, så man kan fylle opp drikkeflaska. Det er smoothie. Lonely, I miss the lonely. Tenk å sykle her da, hoppe her. Nå tror jeg, uten å være sikker, så tror jeg er sånn cirka halvveis. Nå har det gått i 25 minutter. Og jeg tror jeg mener på at løypa tok, eller var cirka litt over 4 kilometer. Eller var det 8? Jeg tror det er 4. En vei. Nå er det 2,5 kilometer igjen. Nærme halvveis nå. Nå er det bare fjellet her igjen, tror jeg. Big mountain. Og så er det oppe i sola. Jeg er glad for at jeg ikke tok på meg boblejakka i hvert fall, for det blir fort varmt. 1,8 kilometer igjen. That's not bad. Se her. Beautiful. Merker jeg får mer energi når jeg har lagt toppen. Hei! 1,8 kilometer, hvor langt? Jeg kan nesten se tuppen. Er det så langt? The eyes of death. Lala. Don't die. Det ble nå mitt lykketre. True. Emergency shelter. Nødly. Hvis noe skal gå galt. Altså liksom at hvis du først er i nød, så har du et nummer du kan ringe derfra. Så kan du sitte her og chille til det kommer noen og henter deg i så fall. Eller hva enn de gjør. Det er kanskje ikke så lett å komme til med helikopter akkurat her. So now you know. Jeg lurer på om det er folk her oppe. Jeg så det var 2-3 biler som var parkert der nede i stad. Noen av de var jo så klart ansatte som jobber der nede. Så var det en bil som var helt frossen. Det første tenkte jeg var om det var noen som har sovet her i natt, siden bilen har stått såpass lenge. Men da ville jeg kanskje parkere et annet sted, for det koster jo ganske mye penger. Hvis du skal være der over lengre tid, tror jeg. I don't know. Det er i hvert fall helt sykt digg å være helt alene. Kan ikke høre noen stemmer heller. Enda. Det er fordi de sitter sikkert og nyter sola der oppe. I'm on my way, fuckers! Do not poop in nature. Don't stack rocks. No music on loudspeakers. We advise to turn around if you have reached this point before. November, December, februar, 14:30. Klokka er ikke det ennå. God tid.
er langt ned. Jævlig langt ned. Vi er fremme. Det er to mennesker til som var her før meg. En guide og en utlending. Nydelig vær. Nydelig utsikt. Vi er på tuppen. Nå skal jeg spise noe mat. Håper at det fortsatt er varmt i den termoflaska, så vi kan lage litt mat. Da sitter vi her. Jeg har spist litt mat. Jegergryta til Monsen, den er ikke så veldig god. Egentlig. Stemningen her oppe er rar. Jeg tror det er noe ganske forferdelig som har skjedd her oppe, egentlig. Uten at jeg vet det, så tror jeg kanskje hun ene som har gått opp her med guide, hadde med seg 2 hunder. Men det er bare 1 hund her. Så kjenner jeg at stemningen her oppe ikke er så god. Nå møtte jeg på 3 stykker politi også, på vei opp. Tydeligvis er det noe som har skjedd der oppe. Jeg er glad for at det ikke var det når det skjedde i hvert fall. Men nå vet jeg ikke om det er... Jeg tror kanskje det ikke er en hund allikevel, jeg. Jeg tror kanskje det er et menneske. Uten at jeg tør å si noe. Uansett så er det jævlig trist hvis det er en av... Uansett hva det er for noe. Men, jeg er på vei ned. Da må jeg faktisk gå og prate med politiet når jeg kommer ned da. Det ble jeg i hvert fall spurt om jeg kunne gjøre. Det kan jeg jo gjøre! Skjønte jeg hadde valgt de 3 yngste til å gå opp til Preikestolen i hvert fall, i politiuniform. Spreke folk. Sikkert tungt med alle de klærne. Ja, det er i hvert fall fint her da. Kose meg på tur under omstendighetene. Ja, da har vi kommet oss ned fra Preikestolen og kjører retning kjører gjennom Stavanger nå da og kjører retning Kristiansand igjen egentlig. Jeg kom jo opp på Preikestolen i dag som nummer 3. Det var 2 stykker da når jeg kom opp, som hadde vært der en stund, for de hadde fått med seg soloppgangen tydeligvis. Og når jeg kom opp, så var det ganske stille stemning der oppe. Så det var en mann og en dame og en hund. Og han mannen, det var en guide. Han var veldig mye i telefonen, og det var jo vanskelig å unngå å høre litt av hva han snakket om. Så det første jeg tenkte var jo at det første virket som at det var jo at hun dama hadde hatt med seg 2 hunder opp. Men når jeg kom opp der så var det bare 1 hund der. Og så begynte jeg å gå nedover igjen. Og så møter jeg først 3 politi.
prater litt med de, og så går jeg litt videre, og så møter jeg en politi til. I tillegg til da en politi når jeg kommer ned til parkeringsplassen igjen. Så det var jo ikke noe hund som hadde falt ut på utsida her. Det var jo 3 personer der egentlig, men det var 2 stykker når jeg kom opp. Så det er litt kjipt. Det var sikkert planlagt i soloppgang. Så det var nok greit at jeg lå litt lenger i dag på morgenen og ikke fikk med meg soloppgangen, for å si det sånn. Jeg synes Rogaland er ganske kult å kjøre gjennom egentlig, spesielt på sånne veier som her da. Det er liksom bare trange veier gjennom fjell og over fjell og inni fjell. Og så synes jeg landskapet her er ganske kult. Kan vi stoppe her, så kan vi se. Fett, man! Woo! Jeg prøvde å bomme på. Traff den. Den nå. Jeg kom fra den veien der. Her er det en trapp. Ned der skal jeg. Skal vi se. Skal vi se om vi kan se noe. Det er røyk i pipa. Smoke in a pipe. Her var det kaldt. Skjønner dere hva jeg mener med at jeg synes det er kult å kjøre her? Sjekk her da. Lille meg. Gå på det fjellet her. Et eller annet sted i Norge. Inne i fjellet. Det er rått. Vi kjører litt videre. Nå er vi her. Helleren Jøssingfjord. Jeg har vært der en gang før. Husker det som ganske mye finere. Her er det jo veldig fint. Men snur vi oss. Så det er jo litt kult det også, for det er jo et museum, vitensenter eller noe. Så det er jo ikke så galt. Men jeg husker det som litt finere. Fiske. Spørsmålet nå er jo egentlig, nå har jeg kjørt innover her og kikket etter plasser jeg kunne sove. Det er ganske lang, ganske mye lenger enn jeg trodde. Oi, er det hule? Jeg fant plassen jeg skulle sove. Her kan jeg sove. Tenk å få den steinen på seg da. Det er ikke mye jeg rekker å si. Nei, det... Digresjon. Nei. Jeg fant ingen plasser på vei inn der jeg kunne sove, og det var ganske langt inn, egentlig, lenger enn jeg trodde, eller lenger enn jeg husket. Og så har jeg noen bremser som ikke er gode. Og siden det fortsatt er såpass tidlig, så vurderer man bare like gjerne skal putte det hjem, så at du kan få fiksa de bremsene. For det rister noe sinnssykt når jeg bremser, og så kjente jeg at denne felgen var begynt å bli litt varm, og det tror jeg er sånn kjempebra. Dagens dilemma. Nå er vi her. In the house of the rising sun, yeah. Det er godt til led i huset her da. Eller i hvert fall for regnvær. Nå fikk jeg ikke helt med meg hvor lenge de har stått, men det er ikke så rart at de har stått såpass lenger da. De har vært ganske, det er klart det drypper kanskje litt fra fjellet, men pøsregn så er det ikke mye av det.
Noen har glemt trusa si. Eller buksa si. Noen som fyller opp vann til bøttene sine. Men det vannet der. Det vannet der kommer jo i... Hvor er det kommer fra? Kommer det fra gjennom fjellet? Det er jo ikke noen rennemerker her sånn. Hvis det kommer gjennom fjellet, så betyr det at fjellet snart skal sprekke. Det så jeg på en film en gang. Er det noen der inne? Her da. Nå er det dere som ser først. Hallo? Så dere noen? Jeg så ingen. Hadde jeg hatt ansvar for det der, så hadde jeg satt noen bevegelige dokker der inne, tror jeg. For å gjøre det litt ekstra skummelt og litt ekstra spennende. Jeg tror jeg kjører retning hjemover, og så kan jeg heller stoppe hvis jeg finner en plass som er fin. Jeg tenker det er en god idé. Ha det på badet, heller enn i Jøssingfjord. Det ble ikke så lang tur i dag da, eller denne gangen her, men planen var jo bare å teste bilen. Og det fikk jeg gjort, men nå må jeg fikse de bremsene mine. Så nå er jeg hjemme hvert øyeblikk. Så er det å redigere litt, og så fikse noen bremser. Og så er det på tur igjen. Hei! Vær så god. Takk skal du ha. Tusen takk. Ha det. Naja, det ble litt burger i dag da. Litt McBurger. Det slår ikke feil det. Etter en hard dag på vidda.